But I got it. That's still tire. Blah blah blah. I'm flashing, long. Huh? Don't need. Hey, that thing came in. Just the top mid. There ain't top mid. Du drepte lov. Han var inte det. Siste lov, stopp det. Det er bra. For your skills. Midten. Ja, avla. Åh, en squeaky! Han kommer! Du fann meg igjennom veggen. En er utenfor squeaky på A. Så hvis dere får det. Fina. Tro en to skrykker på som en. Å, hele gjengen mid. Siste skriker, ut forbi skriker på tre sider. Jesus Christ. What the fuck, dude? Åh, faen, hva er det der for noe, liksom? Shift HP, side. To på seg. Mot pop. Hvis det er 6, synes jeg. Bra. Electric.